Det første jeg gjør er å gå inn i prosjektet jeg har lyst til å sette opp KS-en min. Og så finner jeg tegning. Jeg åpner plantegningen. Og så skal jeg lage et punkt. Da trykker jeg på New Item. Og i titelfeltet, der fyller jeg ut en enkel titel. La oss kalle det her Waterroom. I beskrivelse, der legger jeg opp rutiner som skal sjekkes. Her har jeg kopiert litt opp på forhånd og limt det inn nå. Og da ser jeg har rutine 1, 2, 3, 4 og så videre. Og så dobbeltklikker jeg på tegning for å i punktet et cirka område. Og så tagger jeg det KS. Og siden det er våtrom, så knytter jeg det også til rør. Og lagrer punktet. Det jeg nå skal er å sjekke dette punktet x antall ganger. Så jeg skal sjekke flere bad på et plan. Så da drar jeg først punktet mitt dit jeg skal ha det. Så høyreklikker jeg på punktet, eller klikker på menyknappen til punktet, og så velger jeg Duplicate Item. Deretter kan jeg velge hvor mange kopier jeg vil ha. Jeg skal ha 8 stykker. Og de blir kopiert, og jeg kan dra de ut der de skal være. Og da har jeg begynt å dra punktene mine ut, og jeg plasserer de i det området hvor jeg skal sjekke våtrom KS. Jeg kan plassere de akkurat der jeg vil, og jeg kan også sjekke flere plan på denne tegningen. Men vi skal ta en kontrollprøve. Så vi trenger ikke KS i alle bad i dette tilfellet. Og da har jeg helt like identiske punkter på mitt prosjekt. Og disse punktene har akkurat den samme rutina som alle skal sjekke. Og bilder jeg hadde lastet på forhånd ville også da ha blitt kopiert. Nå gjelder det bare å delegere de ut til ansvarshavende, så jeg huker av de punktene jeg skal ha. Og jeg kan ta alle i dette tilfellet. Og da står det Assign 9 items. Da velger jeg de 9 punktene, og så sender jeg alle sammen til personen som har ansvar for KS'en på våtrom i dette tilfellet. Og nå har jeg lagd en rutine for KS, og den kan selvfølgelig også brukes på alle andre rutiner man har, og kan i mange tilfeller erstatte sjekklister.